Tusen takk. Takk for invitasjonen til å komme hit. Det slo meg jo at noe av kjernen i klimaproblemet er jo dette med de lange tidshorisontene, og da du spurte meg for nesten et år siden om jeg ville komme og holde et frokostmøte, så tenkte jeg at det var jo en god idé, men etter hvert som det nærmet seg, så tenkte jeg at dette er siste gang jeg holder foredrag klokken 8 om morgenen. Så der, ja. Jeg er så veldig fornøyd med dette omslagsbildet fra Ny-Ålesund. Det synes jeg illustrerer litt både den fysiske risikoen, det er noen smeltende isbreer, og klimaendringene vises jo tydeligst i Arktis. Men det er jo også et samfunn som har omstilt seg fra et kullgruvesamfunn til et forskningssentrum. Så vi synes det var litt symbolikk i det. Det var det siste, ja. Hvorfor? Vi begynner på begynnelsen. La meg si litt om utvalget, da. Vi ble som sagt nedsatt for et år siden. Vi har forsøkt, da vi fikk mandatet, så var jo det egentlig todelt. Det var en deskriptiv del, prøve å si noe om klimarisiko, og en mer normativ del. Hvordan kan vi håndtere klimarisiko? Og jeg tenker den andre biten er veldig viktig, fordi bedre kunnskap om risiko har først og fremst verdi hvis det leder til bedre beslutninger. Så vi har vært veldig opptatt av å sette søkelys på beslutningsprosesser og hvordan klimarisiko kan integreres i beslutningsprosesser. Hvis man bare analyserer risiko uten å tenke på hvordan den informasjonen skal brukes, så blir det lett en mer sånn teoretisk akademisk øvelse. Og den praktiske verdien ligger jo i at man klarer å bruke kunnskapen til å ta bedre beslutninger. Så det vi har gjort er da å prøve å beskrive risiko, og så har vi prøvd å lage et system for hvordan den kunnskapen kan vedlikeholdes og utbygges over tid. Og så har vi prøvd å si noe om hvordan den type kunnskap kan bygges inn i beslutninger og hjelpe oss til å ta bedre beslutninger. Og så har vi vært opptatt av at det skal forankres i noen tverrgående prinsipper. Og vi har vært litt opptatt av dette med insentiver. Vi har vært opptatt av insentiver i miljø- og klimapolitikken i mange tiår. Forurenseren betaler. Men vi trenger noen tilsvarende prinsipper for å hjelpe oss til å ta gode beslutninger innenfor dette feltet. Så det er innholdet i rapporten. Kjenner vi igjen i oppbyggingen av rapporten da analysedelen og en håndteringsdel. Vi har et par kapitler i rapporten for de som er interessert i å lese grundigere. Et eget kapittel om risiko, risikoanalyser og risikostyring, som er litt mer metode og rundt risikostyring. Og et kapittel om fra risikoanalyse til risikohåndtering, som også er et mer metodepreget kapittel, men som prøver å trekke opp noen perspektiver for god risikohåndtering. Så det har vært veldig viktig for oss å være tydelige på hva som er begrensningene i utvalget. Det er ikke mulig å gi en fyllestgjørende omtale av all type risiko som kan treffe alle sektorer. Vi har vært veldig klare på at det vi gjør nå er å bygge en grunnmur. Vi skal håndtere klimarisiko i mange tiår fremover. Vi har forsøkt å legge vekt på å få opp en forståelse om begrepsbruk, om viktige mekanismer, om viktige metodespørsmål og noen hovedprinsipper. Og så må det tas ut og omsettes i praksis. Og alle bedrifter og næringer må selvfølgelig gjøre sine egne klimarisikovurderinger. Det har ikke vi gjort. Så det ligger åpenbare begrensninger, men vi har prioritert da en bred tilnærming og prøve å gi som sagt en grunnmur. Og så er det mye arbeid som må gjøres på dette grunnlaget. Utgangspunktet tror jeg er kjent for de fleste. I hvert fall alle som prioriterer klimarisiko så mye at de kommer klokken 8 om morgenen for å høre et foredrag om dette, er kjent med utgangspunktet. Denne figuren viser
konsentrasjon av CO2 i atmosfæren de siste 800 000 år. Og vi ser jo at det i denne perioden har variert mellom 180 og 280 ppm, altså parts per million, som er målet på CO2-konsentrasjon i atmosfæren. Og så skjer det noe her, nemlig at fra et utgangsnivå som allerede var ganske høyt, så har CO2-innholdet i atmosfæren nærmest eksplodert. Så ikke bare er dette nivået nå, vi har passert 400 ppm. Det er høyere enn, ikke bare faktisk de siste 800 000 år, men antagelig høyere enn på 3 millioner år. Og dette er den raskeste økningen i CO2-konsentrasjon, antagelig noensinne i jordklodens historie. Denne økningen i CO2-innholdet i atmosfæren har gitt oss et varmere klima. Vi har allerede passert 1 grad oppvarming. Det rosa skraverte feltet er temperaturvariasjonene etter de siste 12 000 år omtrent. Altså i den perioden vi har hatt menneskelig sivilisasjon, bysamfunn. Så det er allerede varmere nå enn det noen gang har vært i sivilisasjonens historie. Og dette vil fortsette. Men vi ser at det er en sånn trakt som viser at det er en bredde i utfallsrommet. Og det er et veldig sentralt poeng som jeg skal komme tilbake til. Nemlig at det er veldig klart at det er en nær sammenheng mellom CO2-utslipp og temperatur. Men det er usikkerhet akkurat om størrelsen på den effekten. Og det har ganske stor, den usikkerheten har stor betydning. I et risikoperspektiv særlig. Så har vi, og dette er for så vidt ikke noe vi har funnet på, men vi har forsøkt å gjøre rede for hva som etter hvert holder på å bli en internasjonal standard for begrepsbruk, og skille mellom fysisk risiko og overgangsrisiko. Så fysisk risiko er effektene av at klimaet endrer seg. Det blir varmere, det blir våtere, i hvert fall i Norge. Og da, det har selvfølgelig mange effekter på økonomi, på næringsliv, på samfunnsstrukturer og ekstremtilfeller. Selvfølgelig kan det ha betydning for funksjonsdyktigheten til stater. Jeg skal komme litt tilbake til det. Overgangsrisiko er en annen type risiko. Det er den risikoen som er knyttet til at vi er forhåpentligvis i en overgang til et energisystem som ikke er fossilbasert. Og den overgangsprosessen skaper både risiko og muligheter. Og representerer både forretningsmessig risiko for foretak, men også risiko for stater. Og for Norges del så er det selvfølgelig naturlig å tenke at vi som en energinasjon, med både olje og vannkraft som eksempler, er utsatt for denne type risiko. For vi vet ikke helt hvordan denne overgangsperioden vil forløpe. Og det representerer risiko for oss. Så det er litt av begrepsbruken, og det kommer jeg tilbake til senere. Dette er et helt sentralt poeng i usikkerhetsbildet. Jeg sa at vi vet at det er en sammenheng mellom CO2-utslipp og temperaturøkning, men vi vet ikke nøyaktig hva den sammenhengen er. Vi vet ikke nøyaktig styrken i den sammenhengen. Og det kaller vi for klimasensitivitet. Klimasensitivitet er et mål på hvordan temperaturene påvirkes av CO2-innholdet i atmosfæren. Hvor sensitivt temperaturen er for økninger i CO2-innholdet. Så denne figuren er en figur basert på, og det er ikke vi som har laget figuren, det er en kilde her, og den er nærmere omtalt i kapittel 4 i meldingen, eller i rapporten. Jeg er så vant til å skrive stortingsmeldinger, så jeg kaller det meldinger helt. Men denne viser sannsynlighetsfordelingen, forskernes beste gjetning, og det er jo bare estimater. Vi vet ikke hva den sanne sannsynlighetsfordelingen er, men det er forskernes beste skjønn
på hvordan sannsynlighetsfordelingen for temperaturøkning er dersom CO2-innholdet i atmosfæren øker fra det som jeg sa nettopp har passert 400 ppm til 700 ppm. Og der vil vi være en gang mot slutten av dette århundret hvis vi ikke lykkes i klimapolitikken. Da sier forskerne at ja, det mest sannsynlige utfallet er en temperaturøkning på i størrelsesorden 3 grader. Og det er dette som omtales i pressen ofte som et 3-graders-scenario. Og vi hører snakke om 2-graders-scenarier, 4-graders-scenarier. Det er veldig viktig å være klar over at vi vet ikke om et 3-graders-scenario er noe som eksisterer som en fysisk likevekt i naturen. For det er en del selvforsterkende mekanismer som kan bli utløst ved høyere temperaturnivåer. For eksempel, isen i Arktis smelter, men isen reflekterer varme. Så når isen smelter, så absorberes mer av den varmen, og det blir enda varmere. Permafrosten i Sibir smelter. Det settes i gang biologiske nedbrytingsprosesser som frigjør enorme mengder metan, som er en veldig kraftig klimagass, som forsterker temperaturøkningene. Det kommer på toppen av denne klimasensitiviteten, som er en førsteordenseffekt, nemlig hvor mye temperaturøkning fører økt CO2-innhold til, og det kan da i tillegg utløse selvforsterkende mekanismer når vi når såkalte vippepunkter. Så ja, vi snakker om at et 3-graders-scenario, men estimatet er at det kan være hele 10% sannsynlig at temperaturøkningen ved denne konsentrasjonen av CO2 blir 6 grader eller mer. Og da snakker vi om noe helt annet når det gjelder fysiske effekter. Så dette er et veldig viktig bilde å ha med seg, og vi har jo ikke gjort noe annet enn å bruke klimapanelets analyser, men klimapanelets analyser slik de fremstilles i det de fleste leser, nemlig The Summary for Policymakers, er veldig fokusert på virkningen av forventede økninger. Så vi sier, vel, ved 3 grader vil dette skje. Hvis vi klarer å begrense temperaturøkningen til 2 grader, vil dette skje. Men fra et risikoperspektiv så kan vi ikke bare tenke på de forventede virkningene, eller virkningene ved en forventet temperaturøkning. Vi må også tenke på risikoen for at temperaturøkningene kan bli vesentlig større enn det. Så vi har forsøkt å løfte frem risikoperspektivet ved dette, og legge mindre vekt på forventningsverdier, og mer vekt på å få brette ut hele utfallsrommet av mulige utfall. Vi har tenkt at det kan være nyttig i en sånn gjennomgang å legge vekt på, eller prøve å konstruere noen scenarier for hva som kan skje. Så i rapporten har vi laget disse tre som en slags sånn, for å hjelpe å sortere tankene litt. Så bruker vi det gjennom de forskjellige kapitlene. Og her er det et scenario er at ting går ganske bra. Vi er i grønn zone. Hvordan skal vi tolke dette diagrammet? Ja, langs denne aksen så har vi her ser jeg at vi har med oss noen tall som ikke skulle være der. De tror jeg bare var for at grafikerne skulle generere de der fargekodene. Men det er noe sånn. Så tallene betyr ikke så mye. Så langs denne aksen har vi klimapolitikk og teknologiutvikling. Klimapolitikken er jo i prinsippet styrbar, i prinsippet på globalt nivå. I praksis har det vist seg vanskeligere, men i prinsippet er det styrbart. Teknologiutvikling er ikke direkte styrbart, men det er i hvert fall antagelig en sammenheng mellom hvor mye ressurser du legger inn i teknologiutvikling og hva du får tilbake. Så langs denne aksen er det i prinsippet noen valg vi har gjort, og resultatet av noen valg. Langs denne aksen har vi denne følsomheten i klimasystemet som vi ikke vet
Vi vet ikke hvor stor den er. Den kan være ganske svak, og den kan være ganske sterk. Så scenario A er et scenario hvor vi er både ganske flinke og ganske heldige. Vi er flinke i den forstand at det føres en effektiv og virkningsfull klimapolitikk, og vi er heldige i den forstand at det ikke utløses noen sånne vippepunkter eller selvforsterkende mekanismer. Så det er et scenario hvor det går ganske bra. Så er det scenario B. Så det er et scenario hvor vi ikke er like flinke, men vi er kanskje desto heldigere. Det kan være for eksempel et scenario hvor klimapolitikken strammes til sent, men veldig kraftig. Det kan være et scenario hvor det blir så åpenbart at klimaproblemet er et akutt problem som må håndteres, at det blir mulig å gjennomføre klimatiltak som i dag ikke er mulig. Det har en del virkninger. Blant annet blir overgangsrisikoen betydelig høyere i et sånt scenario. Så det diskuterer vi en del i rapporten. Men her også er vi heldige i den forstand at det likevel ikke utløses noen sånne vippepunkter. Og så er det C, som jo er et mindre hyggelig scenario. Det er et scenario hvor vi verken er flinke eller spesielt heldige. Og hvor vi kommer inn på en bane med stadig økende temperaturer. Og vi vet ikke hvor den banen ender opp. Det er jo viktig å huske her at det tar lang tid før klimasystemet finner en ny likevekt etter at man har sluppet ut CO2. Så selv hvis vi lykkes i klimapolitikken og veldig snart begynner å redusere utslippene, så er summen av historiske utslipp og de utslippene i den korte perioden vi da kan fortsette å slippe ut, virkningen av de utslippene vil vedvare i flere tiår fremover. Hvis vi ikke er flinke i klimapolitikken, og vi er på en annen bane, så utløser vi prosesser som kan ta flere hundre år for å stabilisere seg. Det har ganske stor betydning for tidsforløpet for denne risikoen, som jeg skal si litt mer om etterpå. Så det er veldig viktig å ha den tidsdimensjonen i bakhodet. Så dette er... Og vi har ikke sagt noe om hvor sannsynlig de ulike utfallene er. Jeg tror hver enkelt kan gjøre seg sine subjektive oppfatninger om hvor sannsynlig det er at vi, hvor vi havner her. Og så vet vi dessverre ikke så mye om hvor vi egentlig er på den aksen. Tross flere tiårs forskning på klimasensitivitet, så er det mye usikkerhet om dette. Så, men dette er jo... ja. Altså, første setning i Anna Karenina er at alle lykkelige familier er like, men alle ulykkelige familier er ulykkelige på hver sin måte. Og det er litt sånn det er her. Det er nesten bare én måte det kan gå bra på, men det er nesten uendelig mange måter det kan gå galt på. Så i et risikoperspektiv er det veldig viktig å ha det med seg. Her er det, nede i grønn zone, må du både være heldig og være ganske dyktig antagelig, både med politikk og med teknologiutvikling. Så dette er bare for å illustrere litt hva vårt fokus har vært. Så hvis du tenker deg da to sånne kurver som skal si noe om utfallsrommet, så kan du tenke deg at den ene kurven er sannsynlighetsfordelingen for temperaturøkning, for eksempel ved et utslipp som vi tror forventningsmessig vil gi oss 2 graders oppvarming. Og den andre kunne være temperaturøkning ved det vi tror forventningsmessig vil gi oss 1,5 grads oppvarming. Så veldig mye av det som skrives om dette er en analyse av hva skjer hvis du beveger deg fra 2 grader til 1,5. Hva er de forventede virkningene av en temperaturøkning på 2 grader, og hva er de forventede virkningen av en temperaturøkning på 1,5 grad. Og mye av omtalen i FNs klimapanel er også diskuterer da med det perspektivet eller det utgangspunktet. Vårt perspektiv har vært å se mer på denne virkningen. Ja?
Hva er det som skjer med risikoen for de ekstremt negative utfallene hvis vi lykkes med en mer ambisiøs klimapolitikk? Så et risikoperspektiv er det veldig viktig. Så er det sånn at vi i mandatet vårt skulle vi ikke si noe om klimapolitikk, men vi skulle si noe om klimarisiko. Men vi har forsøkt å synliggjøre at det er viktige vekselvirkninger mellom de to. For det første, klimapolitikk er det eneste verktøy vi har for å redusere sannsynligheten for ekstremt negativ utfall. Det er bare en vellykket klimapolitikk som kan redusere den sannsynligheten. Så klimapolitikken virker på klimarisikoen. Men vi mener også at god klimarisikohåndtering kan understøtte klimapolitikken. Fordi hvis vi skjønner klimarisiko mer og tar bedre beslutninger, så kan vi få en raskere og smidigere overgang til et lavutslippssamfunn. Så denne vekselvirkningen er det viktig å skjønne, og særlig her er det viktig å skjønne i en markedsøkonomi som det norske, og som de aller fleste land har, rollen til finansmarkedet i å kanalisere investeringer, og hvordan finansmarkedet tar hensyn til klimarisiko i sine beslutninger. Så det skal jeg si litt mer om etterpå. Når vi snakker om dette, så er det jo viktig med et internasjonalt perspektiv. Så dette er en figur som viser to dimensjoner. Det ene er hvor utsatt er landene for klimarisiko. Og den andre er hvor tilpasningsdyktige er landene til klimarisiko. Hver prikk er da et land. Vi ville jo ha håpet at det var sånn at de landene som hadde mest klimarisiko også var mest tilpasningsdyktige, hadde størst mulighet til å bære den risikoen. Men sånn er det dessverre ikke. Gjennomgående er det sånn at de landene som er mest utsatt for risiko, har minst evne til å håndtere den risikoen. De mørkegrønne prikkene her er lavinntektsland, og gjennomgående er det de fattigste landene som blir hardest rammet, og som har minst mulighet til å tilpasse seg risikoen. De blå prikkene er mellominntektsland, de lysegrønne prikkene er høyinntektsland, og den røde prikken er Norge. Ja. Så dette perspektivet er viktig å ha med seg, og det sier jo også noe om hvorfor klimaforhandlingene har vært så vanskelige. Fordi at de landene som blir mest berørt er jo de som har sluppet ut minst CO2. Og de som har mest ansvar for at vi har sluppet ut CO2, blir minst berørt og har best evne til å håndtere den risikoen. Mandatet ber oss om å si noe om viktige klimarisikofaktorer for Norge. Vi har forsøkt da å sortere. Og vi tenkte at for fysisk risiko kan det være nyttig å skille mellom den direkte og den indirekte virkningen. Så den direkte virkningen av fysisk risiko er virkningen av at klima endrer seg i Norge. Indirekte virkning er virkning på Norge av at klima endrer seg i andre land. Og det er to forskjellige sett med virkninger. Så de direkte virkningene av fysisk risiko i Norge er selvfølgelig forebygging, vedlikehold, kan være virkninger på kraftproduksjon. Vi går gjennom en del av de virkningene, og vi prøver der hvor det er tallgrunnlag, så refererer vi til det. Og de indirekte virkningene er av en litt annen type. Det er virkninger som i sin ytterste konsekvens har å gjøre med for eksempel økt konfliktnivå internasjonalt, migrasjon, endrede matvarepriser. Så for eksempel, en av de regionene i verden som blir hardest rammet er Nord-Afrika og Midtøsten. Det er jo veldig lett å tenke seg at hvis det blir så varmt at det ikke er mulig å fø befolkningen der, og det rammer på en måte næringslivet der så hardt, at det ikke er mulig å sysselsette befolkningen, at det vil bli veldig stort press på immigrasjon til Europa.
fra Nord-Afrika og Midtøsten. Og vi har sett allerede hva tross alt relativt små flyktningestrømmer kan føre til av politiske konsekvenser og konsekvenser for hele det institusjonelle apparatet i Europa. Og jeg tenker at det et ganske viktig perspektiv også for å diskutere realismen i scenario B. Fordi scenario B var jo egentlig bygget på en forventning om at hvis, eller ikke en forventning, men et scenario hvor klimaendringene blir, og effekten av klimaendringene blir så åpenbare at politikerne vil ta seg sammen og gjøre noe med problemene. Men det kan jo være at klimaendringene da har blitt så åpenbare og så tydelig har fått sånne konsekvenser, at kapasiteten til det politiske systemet blir fullstendig overbelastet av kortsiktig krisehåndtering knyttet til migrasjon og andre utfordringer. Så det er jo ikke sikkert i en sånn situasjon at det institusjonell kapasitet til å komme med de klimapolitiske tiltakene som da nødvendige. Så det å basere seg på at klimaproblemene skal bli så åpenbare at det vil bli politisk mulig å gjennomføre tiltak, kan være en veldig risikabel strategi. Overgangsrisiko, som jeg allerede har nevnt, Norge en energinasjon, og energimarkedene skal omstilles. Det er klart at det betyr noe for både verdien av petroleumsressurser og potensielt også verdien av vannkraft. Og det diskuterer vi litt i rapporten, jeg skal si et par ord om det. Så har vi en diskusjon av klimarelaterte søksmål, som jo egentlig en avledet risiko av fysisk risiko og overgangsrisiko. Hvis vi ikke hadde hatt fysisk risiko og overgangsrisiko, så hadde vi heller ikke hatt noe klimarelatert søksmålsrisiko, så det en avledet risiko. Og så er det Statens pensjonsfond utland, eller oljefondet, som vi har en diskusjon av. Der er det sånn at slik fondet satt opp, så det eksponert mot hele verdensøkonomien. Fondet representerer jo egentlig at vi har kjøpt en andel av verdens produksjonskapasitet. Og det betyr at mange av de samme risikofaktorene som virker inn på global økonomi, også vil virke inn på oljefondet. Så står det mandatet, eller vi regner til med at vi blir spurt, ja, hvilken risikofaktor viktigst for Norge? Og da dette med tidshorisont ekstremt viktig. For tidsforløpet for denne risikoen disse ulike risikoene veldig ulike. Overgangsrisikoen jo knyttet til overgangen til et lavutslippssamfunn, og forhåpentligvis vil mye av den risikoen være oppløst i løpet av de neste få tiårene. Men den fysiske risikoen vil bare øke og øke. Vi har valgt et langsiktig perspektiv, og vi har valgt å se på konsummuligheter over tid. Så en måte å anskueliggjøre det på å ta utgangspunkt i alle nordmenn som lever i dag, inkludert de som ble født i år. Og tenke, hva det for de der nesten mellom 55 og 60 000 barn blir født i Norge i år? Hva det som vil påvirke, hva slags type risiko vil påvirke deres levekår mest over den livstiden de har? Og mange av dem vil jo leve godt inn i neste århundre. Ja, i det perspektivet så har vi lagt mest vekt på dette. Ja, for petroleumsressursene og diskusjonen rundt oljeformuen viktig for oss i det korte og mellomlangsiktige bildet. Men det ikke det som vil avgjøre livskvaliteten til de barna som blir født i dag. Og de virkelig langsiktige virkningene kanskje ikke så langt unna som vi tenker. De barna som blir født i dag, de vil mange av dem få barnebarn som vil være i live i 2200. Så og jeg tenker at når de barna som fødes i år blir gamle, så vil de, i hvert fall hvis de ligner på mine foreldre, så vil de først og fremst bekymre seg for sine barnebarn og deres fremtid. Så sånn rundt 2110, 2120,
når disse er godt voksne mennesker, så vil de først og fremst være bekymret for hvilken verden barnebarna deres skal leve opp i, vokse opp i, og det vil være et tidshorisont som streker seg til 2200. Da vil de fysiske virkningene være helt dominerende. Så det betyr ikke at ikke det som skjer med oljesektoren er veldig viktig. Men vi må klare å ha det. Noe av utfordringen med klimarisikohåndtering er jo å klare å ha tilstrekkelig lang tidshorisont, slik jeg skulle hatt da jeg sa ja til å holde foredrag her i morges. Litt om oljesektoren. Så vi har forsøkt, og dette er jo ikke liksom en fullskala scenarioanalyse, men vi har forsøkt bare å si noe om robustheten i verdsettingen av den petroleumsformuen vi har. Med ulike prisbaner. Så den mørke her i midten, den fiolette, er prisbanen i forutsetningen av oljepris i nasjonalbudsjettet. Og så har vi tatt med tre scenarier fra IEA. Og den lyse som er i midten der, er den som IEA kaller for Sustainable Development. Og så er det la vi til et ekstra scenario, og det er et scenario som er veldig enkelt. Det er egentlig oppfyller ikke noen krav til å bli kalt et scenario, for det er ingen sammenhengende historie bak det. Det er en ren stresstest egentlig, men vi sa, vel, hva om vi forutsetter at oljeprisen er null i 2050, og volym er null? Og så sier vi at fra og med i dag går vi volym og pris i norsk oljeproduksjon linjært ned mot null. Det er en ganske stram forutsetning. Men det er for å spenne ut et utfallsrom. Og så regnet vi ut hva er verdien av norske petroleumsressurser under de forutsetningene. Så i nasjonalbudsjettet så er verdien av petroleumsformuen anslått til 6000 milliarder kroner. Og i et prisscenario som tilsvarer IEAs Sustainable Development scenario er det omtrent det samme, 5500. Så sent som i revidert nasjonalbudsjett var anslaget på petroleumsformuen 5000, og den ble oppjustert til 6000 i nasjonalbudsjettet, så dette er uansett usikre tall. Så med de feilmarginene og den usikkerheten som ligger i det, kan vi si at disse to er omtrent sammenfallende. Selv med et såpass stramt scenario som at all oljeproduksjon er verdiløs i 2050 og volumene gradvis går ned mot null, så er fortsatt verdien av ressursene over 2000 milliarder kroner. De gjenværende ressursene i bakken. Og det er fordi at verdien av produksjonen som kommer nært i tid er veldig høy. Og selv her er det sånn at med de produksjonsprofilene som legges til grunn, så vil 60% av denne verdien være realisert, vekslet om i penger og puttet i oljefondet før 2030. Så det som skjer med oljeprisen etter 2030 betyr sånn sett mindre for den anslåtte verdien av dette. Skal prøve å avslutte ganske raskt. Jeg har lyst til å si litt om dette. For det første, vi er opptatt av, som jeg sa, at dette må settes i et system. Dette kan ikke være et engangs skippertak. Denne risikoen vil endre seg over tid, vår forståelse av risikoen vil endre seg over tid, og det er veldig viktig at de analysene som gjøres av klimarisiko for norsk økonomi oppdateres og holdes ved like på en systematisk måte. Så vi har foreslått et rammeverk for det. Vi lot oss inspirere av dette rammeverket, som er et rammeverk utarbeidet av den såkalte Task Force for Climate-Related Financial Disclosures, som handler om hvordan klimarisiko kan rapporteres på selskapsnivå. Og vi sa, vel, hvis dette er et relevant rapporteringsrammeverk på selskapsnivå, så må vi kunne klare å lage noe også på nasjonsnivå. Jeg skal ikke gå gjennom dette. Det er fire typer kolonner her. En med governance, altså styringssystemer, strategi, risikostyring og måltall, altså metrics and targets. Det som er kanskje mest nyskapende i dette rammeverket er det som står nederst her, hvor det står «Describe the resilience of the organization's strategy taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. The resilience of your strategy».
Hva betyr det på godt norsk? Ja, det betyr at investorene som bruker dette og ber selskapene rapportere, sier til selskapene: «Fortell meg hvordan dere vil tjene penger hvis vi lykkes i klimapolitikken.» Vennligst fortell meg hvordan ditt selskap vil tjene penger hvis vi lykkes i klimapolitikken. Og det er et utrolig viktig spørsmål for finansnæringen å stille. For det betyr at det er finansnæringen som tester bærekraften i forretningsmodellene. Og hvis finansnæringen ikke liker de svarene de hører, så må de, for det er finansnæringen som avgjør hvilke selskaper som skal få finansiering og hvilke som ikke skal få det. Da må finansnæringen si: «Du får ikke låne mer penger», eller «Du får ikke flere investeringer». De pengene du tjener får du ikke lov til å reinvestere i din virksomhet. Du må betale det ut til oss som utbytte, så vi kan reinvestere i noe annet. Så i en markedsøkonomi er det finansnæringens rolle å kanalisere kapital til prosjekter og til selskaper. Så det er utrolig viktig at finansnæringen fyller den rollen på en god måte, men for å gjøre det må de ha relevant informasjon. Og dette er et forsøk på å lage et rammeverk for den type informasjon. Og vi har skrevet en god del om finansmarkedet og finansnæringens rolle i rapporten. Men det er noen viktige lærdommer og paralleller her. Og la meg bare nevne den ene, nemlig: vi har jo hatt klimarapportering fra selskaper lenge. Men det har stort sett vært rapportering av selskapenes utslipp. Og tanken har vært å holde selskapene ansvarlige for de utslippene de har, og deres bidrag til klimaendringene. Så perspektivet har vært: hvordan påvirker selskapet klima? Men TCFDs utgangspunkt var det motsatte, nemlig: hvordan vil klimapolitikk og klimaendringer påvirke selskapene finansielt? Det er klimarisikoperspektivet, i motsetning til klimapolitikkperspektivet. Men det er et perspektiv som kan være nyttig å ta inn i offentlig sektor også. I Nasjonal transportplan så skriver man om hvordan vil disse investeringene, hvis de gjennomføres, påvirke norske utslipp. Det er veldig relevant, fordi det sier noe om hvilken utslippsbane vi er på. Men man kan også stille spørsmålet: ja, hva slags transportsystem har vi egentlig i en verden som har lykkes i klimapolitikken? Hva slags kapasitet trenger vi, og hva er lønnsomheten ved disse samferdselsinvesteringene i en verden som har lykkes i klimapolitikken? Vi tenkte da at vi skulle lage, så vi brukte til og med samme layout. For at det er litt sånn overtydelig symbolbruk, kanskje. Jeg tror over tid så vil disse underspørsmålene vil sikkert liksom utvikle seg over tid, og man vil liksom, når man begynner å rapportere, se hvor hensiktsmessig de er. Jeg tror de fire kategoriene vil stå seg ganske godt. De fire kategoriene er overordnet styring, så vi ber da egentlig regjeringen løpende rapportere, eller ikke løpende, men ved jevne mellomrom, oppdatere Stortinget på hvilke hovedprinsipper man følger, hvilke rammeverk og hovedprinsipper for håndtering av klimarelatert risiko. Risikobeskrivelse, så beskriver klimarelatert risiko for norsk økonomi, det er jo rett og slett en jevnlig oppdatering av ny kunnskap i forhold til den rapporten som vi nå har lagt frem. Risikostyringstiltak, det er å beskrive hvilke tiltak har man som adresserer risikoen, som påvirker risikoen. Og mål og metoder, hvordan er det man, hvilke indikatorer bruker man for å måle dette? Vi har tenkt litt høyt, får jeg si, om noen mulige indikatorer som man kunne bruke. Men her gjenstår det selvfølgelig mye arbeid. Vi har vært opptatt av å få noen tverrgående prinsipper for klimarisikohåndtering, og vi har beskrevet dem en del i rapporten. Jeg hadde tenkt å gå gjennom dette. Dere kjenner igjen en del av det. Insentiver, for eksempel. Robusthet og førevareprinsippet er jo viktig. Jeg tror dette med nummer tre her, at det må bygge på en ønsket risikonivå, må bygge på en bred vurdering av nytte, kostnader og tåleevne. Det er jo ikke sånn at det nødvendigvis er gratis å kvitte seg med risiko.
Så det ikke et mål for klimarisikohåndteringen nødvendigvis å minimere klimarisiko, men vi må ha et veldig bevisst forhold til klimarisiko. Og vi har en del beskrivelser i rapporten også, om det forskjell på noen av, for eksempel overgangsrisiko, en del typer risiko, som kan omsettes i et marked, og man, andre har kanskje annen eksponering enn vi har, så noe risiko kan diversifiseres bort. Noe risiko mer systematisk og vanskeligere å diversifisere. Helt til slutt, går vi inn for landing. Vi har oppsummert på en måte, grunnlaget for risikohåndtering. Det delvis noen ting som har god analyse, riktige insentiver og en god prosess. Veldig mye av dette har jeg nevnt allerede. Så staten bør stressteste offentlige finanser og nasjonalforbud for klimarisiko. Jeg viste hvordan en sånn veldig skissemessig stress for petroleumssektoren ser ut. Men det bør bygges ut til egentlig alle deler av nasjonalformuen. Og gjerne med å offentliggjøre noen scenarier for petroleums- og CO2-priser som er relevante og koblet til ambisjonen i klimapolitikken. Det bør jo ikke være sånn at de offentlige finansene, at budsjettpolitikken bygger på en forutsetning om at vi mislykkes i klimapolitikken. Så det viktig å få frem sammenhengen mellom budsjettpolitikken og langsiktig bærekraft i statsfinansene og scenarier for klimapolitikken. På insentiver. Jeg har nevnt disse tingene, men dette med naturskade en viktig sak. Forsikringsmarkedet i seg selv vil jo stå overfor utfordringer ved klimarisiko. Vi kommer jo antagelig til vanskelige saker hvor en del, for eksempel bygninger, ikke lenger kan forsikres, fordi at de ligger sånn til at risikonivå blir for høyt. Men i naturskadeordningen i dag det jo ingen differensiering av premienivå etter risiko, og vi har en del betraktninger rundt det. Når forsikring blir et viktig tema å tenke på fremover, hvordan forsikringsmarkedet vil se ut i en verden som, hvor det blir mer klimarisiko. Og til slutt, beslutningsprosesser. Klimarisiko er jo et relativt nytt tema, og det et faglig sett vanskelig tema. Vi tenker at det nyttig at i den utredningsinstruksen som på en måte rammeverket for hvordan det tas beslutninger i offentlig sektor, bør det være en egen temaveileder om dette og bore litt mer i metodespørsmål. Vi sa at det bør være en stresstesting av nasjonalformuen og at det bør være egne scenarier for CO2-priser og petroleumspriser som på en måte konsistente med klimamålene. Det bør jo selvfølgelig også gjelde for petroleumsprosjekter. Det jo ikke sånn i dag at vi ikke tester den økonomiske robustheten av disse prosjektene. Men de robusthetstestene, de stresstestene, ikke koblet til klimascenarier. Og vi må være mer eksplisite og tydelige på og stille spørsmål hvordan ser lønnsomheten til dette prosjektet ut i en verden som lykkes med klimapolitikken. Det må vi få frem på en bedre måte enn i dag. Så det noen punkter om klimarisikohåndtering. Og avslutningsvis, vi i startgropen. Dette dette ting vi må jobbe med, dessverre, han har sagt, i flere tiår fremover. Men vi håper at vi har gitt et bidrag, at vi har lagt en grunnmur og trukket opp noen prinsipper og prioriteringer. Og så gjenstår det veldig mye arbeid for både privat og offentlig sektor å håndtere dette videre. Tusen takk. Jeg synes jo du var ganske god til å snakke selv så tidlig på morgenen. Så det kan være at du får flere spørsmål etterpå. Da kan du bare sette deg der. Men bare et spørsmål før du setter deg. Ja. Det dette med finansmarkedene. Ja. For det jo en kjempefordel for et samfunn at finansmarkedene relativt stabile. Ja. Hvordan kan klimarisiko påvirke finansmarkedene de neste årene? Så det har jo vært en del oppmerksomhet rundt det internasjonalt. Det jo noen sentralbanker har vært særlig opptatt av det. Altså, britiske sentralbanksjefen har vært opptatt av dette. Og det har jo noe av bakgrunnen for at hele denne taskforce ble opprettet, var jo egentlig at
det som heter FSB, Financial Stability Board, som er samarbeidsorganisasjon for finanstilsynet i G20-landene, var opptatt av denne problemstillingen. Og jeg tenker at den viktige erkjennelsen er at hvis finansmarkedene skal kunne håndtere denne risikoen, så må de bygge på relevant informasjon. Og det er liksom prioriteringen. Så tror jeg det er, særlig kanskje i det scenario B, hvor politikken strammes til sent, men raskt, kan det skape overgangsrisiko, brå skift, for eksempel i markedsprisene. Det kan skape en realøkonomisk krise, nedgangstider. Og vi vet at det er et nøye samspill mellom finansnæringen og realøkonomien. Hvis det går dårlig i realøkonomien, går det dårlig i finansnæringen. Og omvendt. Men det betyr at noe som starter i realøkonomien, kan forplante seg til finanssektoren og skape en finanskrise, som igjen forsterker nedgangen i realøkonomien. Så det er veldig viktig å skjønne finansnæringens rolle potensielt som en risikoforsterker i en del av de scenariene hvor det går galt. Her er det mye som kan gå galt, men vi skal inn på det senere også. Det var en ting til jeg tenkte på også, og det gjelder dette med dere skulle jo ikke vurdere politikk, eller dere skulle ikke lage politikk. Men for oss som følger mye med på politikk, så er det ofte at man tenker at har de fått dette inn? Skjønner de store økonomiske størrelsene her? For alle regnestykkene på Stortinget er ofte litt sånn, det ser ikke så dramatisk ut. Hva tenker du om det? Ja, det er jo ikke bare på Stortinget. Jeg vil si at det er et problem kanskje generelt, og egentlig det hadde fortjent et eget seminar, men kanskje ikke så tidlig om morgenen. Men vi har brukt en del tid på å skrive litt om utfordringene med å tallfeste på en god måte de makroøkonomiske virkningene av klimaendringer. Så de som følger litt med på økonomi vet kanskje at Nobelprisvinneren i år, William Nordhaus, fikk prisen for arbeid med det som kalles integrerte vurderingsmodeller. Og integrasjonen her består i at det er en klimamodell og en makroøkonomisk modell som er koblet sammen, og som brukes for å si noe om virkninger av klimaendringer og klimapolitikk. Og prøver å få frem vekselvirkningene mellom dette. Men vi skriver en god del om både bruk av samfunnsøkonomiske modeller generelt, og spesielt av noen utfordringer med denne type modeller. Og jeg tror noe av det mest sentrale utfordringen er at veldig mye av dette risikoperspektivet blir borte. Mm. Fordi modellene er modellering av forventede virkninger, og ikke modellering av en sannsynlighetsfordeling. Og det som er slående når du ser disse modellene, eller resultatene av modellene, er jo at klimaforskerne beskriver jo en virkelighet som ser ganske dramatisk ut. Mens de modellene gjennomgående viser nokså små effekter. Så det er jo et paradoks som vi forsøker å si litt om. Da. Og det er vel generelt sånn at hvis kart og terrenget ikke stemmer overens, så er det vanligvis terrenget som har rett. Så det er rett og slett en mangel på kunnskap her, da, eller som ikke kommer frem da? Ja, det tror vi er helt i sted. Jeg tror ikke William Nordhaus selv ville si at den modellen han har er perfekt, eller at den fanger opp alle sider ved virkeligheten. Men vi er jo helt i startgropen av å skjønne hvordan vi skal modellere denne type virkninger. Og så tror jeg det er viktig å ha et bevisst forhold til hva vi bruker denne type modeller til, og hva vi bruker økonomifaget til. Og vi har jo skrevet litt om det i kapittel 1 i meldingen, og prøvde å avgrense hva er på en måte mandatet vårt. Handler jo om å bruke økonomenes verktøykasse for å si noe om dette problemet. Og jeg tror økonomer kan si veldig mye fornuftig og viktig om dette, men det er jo noen dimensjoner ved det som går langt forbi det du kan på en måte på meningsfylt måte analysere med et rent sånn økonomisk perspektiv. Og det har jo særlig å gjøre med den ekstremt lange tidshorisonten. Så hvilken vekt vil du en samfunnsøkonomisk analyse legge på virkninger i 2200? Ja, svaret på det er at hvis du skal bruke, liksom, regne om til kroneverdi i dag, så har du for det første, hvilken verdi skal vi sette på at hele samfunnet går under? Korallrevene forsvinner, Maldivene forsvinner under havet. Det er en del sånne type virkninger som det kanskje ikke gir mening å sette tall på.
Og selv om du gjør det, så er det virkninger i 2200. Og når du regner tilbake til virkninger i dag, så vil du ikke bry deg om det. For selv med nok så lav rente, når du regner effekter, alle som har lært diskontering og renteregning, vil vite at ting som skjer veldig langt frem i tid, de betyr egentlig ikke noe i dag. Men jeg tror folk i dag bryr seg om for eksempel at barnebarna til de som fødes i dag bor på en jordklode som man kanskje ikke kan bo på i den formen vi kjenner i dag. At det er en reell risiko for det. Det forsvinner jo helt, og derfor så er det i denne type analyser. Så dypest sett er jo dette ikke en økonomisk problemstilling, men en etisk problemstilling. Så jeg tenker at det er det som er utgangspunktet for å kalibrere ambisjonsnivået i klimapolitikken. Men når du har kalibrert det ambisjonsnivået, så kan økonomene med sin verktøykasse si ganske mye om hva en fornuftig måte å gjennomføre politikken på er. Men det er vanskelig å bruke denne type modeller for å begrunne et bestemt ambisjonsnivå i politikken. Dette kan vi komme tilbake til på et seminar som begynner klokken 8 her en gang til våren. 0730. Ja, tusen takk skal du ha. Takk. Som sagt så var det jo sånn at dette utvalget ikke skulle lage politikk. Det er alltid mye skumlere enn å bare la være. Men så det overlater vi til politikerne. Da har vi med oss to stykker her nå. Vi skal ta opp en 4-5 personer i tur og orden, men vi begynner med politikken. Terje Breivik, du kan komme opp. Du er parlamentarisk leder i Venstre. Og så har vi Åsmund Aukrust her, som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet. Da kan dere begynne med politikken først. Hva skal dette føre til politisk, tenker du? Det som er kommet fram gjennom dette utvalget nå, Breivik? Nei, altså, først og fremst har Heidi gjort en fantastisk jobb på kanskje tre hovedfelt. Det ene er jo medvetgjering, altså virkelig få fram at risikoen er reell for Norge uansett. Sånn at da påpeker det selv om verden lukkes med å få redusert de verste klimaendringene, så vil det påvirke energinasjonen Norge. Så er det jo da kanskje det som Martin avslutter med, langsiktighet. Og da som får på plass noe kallet beslutningsgrunnlag, som ikke bare gjør at næringslivet er jo egentlig bedre enn noen politikere i å virkelig kalkulere inn klimarisiko. For vi mangler jo litt langsiktig tenking. Sånn. Statsbudsjettet har ettårsperspektiv, og det er klart for vi på plass et beslutningsrammeverk som de nå anbefaler, altså TCFD i nasjonalbudsjettsammenheng, så vil jo ikke bare jeg som stortingsrepresentant få et helt andre forutsetninger for å kunne vurdere konkrete tiltak, men da vil jo også indirekte hjelpe norsk næringsliv, norsk finansnæring, for da har staten liksom gått i føreveien. Men dette med å snu på det, som han var inne på nå, at i stedet for å stille spørsmål om er det etterspørsel etter denne oljen eller denne gassen i markedet, at man heller snur på det, kan man levere denne oljen og gassen i et scenario der man lykkes med klimamålene? Det er jo allerede et sånt... Ja, nei, dag er jo et kjempeinteressant spørsmål. Sånn. Nå sitter jo jeg i disse dager i såkalte sonderinger som forhåpentligvis skal være forhandlinger på nyåret. Sjansene er veldig store for det, apropos, i sånn risikovurdering. Og da er jo en av de spørsmålene som er opplagt på stille da. Hvordan skal Norge beholde sin posisjon som i energistormakt i 2050-2060? Innenfor Paris-målene? Ja, blant annet innenfor Paris-målene. Sant? Og da er det jo en del spørsmål som bestilles der. Oljeskatteregime, sånn, typisk. Da kan du vurdere utifra en holdning om at du skal norsk oljeindustri til livs. Du kan også vurdere innenfor tenking at norsk oljeindustri, altså produksjonen som Norge har i 2050-2060, skal være konkurransedyktig i et 1,5-graderscenario som etterspør betydelig mindre olje og gass. Så det er to innfallsvinkler til det. Uansett så mener jeg at det da bør også være stor interesse for begge innfallsvinkler, og i høyeste grad stor interesse for norsk oljeindustri og de som er opptatt av deres fremtid i et 1,5-graders scenario. For det er klart, det er jo et skatteregime som ble utviklet av Bondevik 1, for de som husker litt tilbake igjen i tid, altså som egentlig var i rundt år 2000. Helt andre fremtidsscenarioer. Det har vi jo også hatt seminarer om i Klimastiftelsen, ja. Sånne nerdescenarier, men gud bedre, så himla interessant det. Dette med oljeskatt kan vi også ta en ny runde på en frokost. Men Åsmund Aukrust, Arbeiderpartiet, hva må dette føre til politisk? Du kan kanskje prøve å være enda mer konkret enn det Terje var nå.
Jeg tenker at det ligger veldig mye politikk i det utvalget som kom. Selv om det ikke skulle komme politiske virkemidler, så ligger det jo veldig mye politikk i det å ha en god analyse av hva som er verden. Jeg tenker at det er spesielt tre ting som dette utvalget kan bidra til. Og det første, det er jo at det kan være en ny måte å mobilisere på. Fordi at nå har vi for all alvor på nytt igjen da, fått se hva slags risiko klimaendringen er. Og det er klart at den begrunner jo det på en veldig sterk måte, og egentlig med nye bilder også. Så det er klart at jeg ser for meg at dette utvalget vil jo være en måte å mobilisere enda flere krefter i Norge på å få en forsterket klimapolitikk og få en mer klimatilpasset Norge. Forsterket klimapolitikk, hva mener du med det? Nei, at klimapolitikken må bli bedre. Altså, hva betyr det? Nei, altså alle du spurte om, hva var det du spurte Terje om alle politiske valg må tåle klimatesten, og jeg mener at svaret på det er ja. Det er rett og slett galt å drive en politikk mot at vi skal mislykkes med de internasjonale klimamålene våre. Det bør være sånn at alle politiske valg vi tar bør tåle en klimatest. I regjeringen, når man diskuterer spørsmål i regjeringen, så er det at alle spørsmål i regjeringen må innom Finansdepartementet for å få en redegjørelse om hva slags økonomiske konsekvenser dette har. Jeg mener at man burde gjort det samme på klima. At alle spørsmål må innom Klima- og Miljødepartementet for å få vurdert om dette har en klimarisiko eller en eller annen form for klimakonsekvens. Noen saker har ikke det i det hele tatt, akkurat som saker som ikke har noen økonomisk konsekvens. Men likevel så har man det regime. Det samme mener jeg vi må ha nå innenfor klima. Men dette er supert, for dette er jo egentlig bare å utforme som noen private lovforslag ganske kjapt over jul, og så leverer de inn, og så kan man drøfte det på Stortinget ja, på vårsesjonen. Ja, absolutt. Og i Arbeiderpartiet har vi begynt å gjøre det på den måten at vi diskuterer klima i enhver sak. Og det er klart at regjeringen må nå diskutere hvordan de lager sine egne, hvordan de arbeider internt. Men jeg mener definitivt at det er noe som regjeringen burde ta tak i. Men dette spørsmålet som Skanke var inne på, fortell meg hvordan du vil tjene penger hvis man lykkes med klimapolitikken. Det er jo et veldig stort spørsmål for en oljenasjon. Ja, men det sant, det er jo sant, en ting er at du skal vurdere klimarisikoen, men du må jo også vurdere klimamulighetene. Altså, du ser det jo allerede, så norsk næringsliv er jo for, altså norsk eksportindustri er jo for lengst på god vei inn i grønne markeder. Sant? Heldigvis verdens markeder etterspør jo i større og større grad grønne verdier i botten. Og det er klart en av de konkrete tingene som vi selvsagt også diskuterer i regjeringssammenheng, både i sondering og i forhandlinger, er jo å forsterke og supplere eksisterende kallet av forskningsteknologiutviklingsordninger som gjenger inn til norsk næringsliv. Sånn at vi har jo nå noen store Enova som er måtte styrke betydelig, som er jo virkelig et tungt verkemiddel. Vi har et helt nytt investeringsfond i Stavanger, Nysnø AS, altså fornybar AS, som det heter med som vi prøver å jobbe med da. Hvor målet er å komme opp i hele 20 milliarder i investeringskapital, nettopp for å hjelpe norsk eksisterende industri til å konvertere mer av teknologi som er ferdig på laboratoriestadiet verstaden, til å få den industrialisert. Dette er veldig bra, for det er ofte det som mangler. Ja, det er ikke tvil om at energinasjon Norge mener jeg har store muligheter i et 1,5-grader scenario, men da må vi tåre oss å stille spørsmålene og virkelig gjøre de vurderingene som skal virke i 2050-2060. Og da er det jo kjempeviktig at denne ikke blir liggende i en skuff. Kjempeviktig, og det er klart at her har regjeringen et stort ansvar med å raskt følge opp dette med politikk. Dette må føre til at vi får en stortingsmelding, at det blir behandlet på en eller annen politisk måte. Og det er jo da regjeringens ansvar, og Arbeiderpartiet kommer til å være veldig utålmodig. Nå skal de få litt tid til å lese den og få satt seg ordentlig inn i dette. Men hva får denne rapporten å si for norsk politikk? Hva får det å si både kortsiktig, hvordan vi organiserer arbeidet nå, på andre måter vi kan rapportere på? Arbeiderpartiet mener for eksempel at de skal ha et klimabudsjett for Norge på like linje med at vi har et økonomisk budsjett. Fordi utslippsbudsjettet for Norge er like viktig som de økonomiske budsjettene vil være i fremtiden. Men også på andre områder som denne klimarapporten vil forandre norsk politikk. Og så mener jeg at det er viktig at som ble understreket også, at dette er jo et arbeid som går i veldig forandring. Så vi har jo ikke fått en endelig klimarisikorapport, og så har vi på en måte har vi risikoen foran oss. Enig, men man har fått noen kunnskap til å måtte gjøre mer. Absolutt, og så må vi hele tiden kontinuerlig oppdatere kunnskapen vår. Bare denne høsten her så har vi for eksempel fått vite hvor stor forskjell det er på 1,5-gradersmålet og 2-gradersmålet. Det er klart det har mye å si for norsk politikk. Vi har sett for to år siden snakket alle om 2-gradersmålet. Nå vet vi at 2-gradersmålet også vil gi fatale konsekvenser for mennesker på jorda. Det er klart det vil få mye å si for norsk politikk
og på samme måte så må vi hele tiden kontinuerlig få mer kunnskap, og det kunnskapen må få noe å si for hvordan vi driver politikken i Norge. Dere kan bare bli stående, men vi skal ha opp Ida Kreutzer, som er administrerende, kom litt nærmere her. Men kan vi nesten si når Ida er på vei opp da? Det er ikke tvil i sånn risikovurdering. Ja. De som husker 5 år tilbake tid, Arbeiderpartiet, mye bedre klimaperspektiv i opposisjon enn i posisjon. Dette her er jo kjente er regler fra norsk politikk og politikk verden over. Men takk for at du påpekte det. Da er det Ida Kreutzer, du er jo da administrerende direktør i Finans Norge, og dere la jo frem dette veikartet for konkurransekraft for finansnæringen for liten stund siden. Hvordan vurderer du anbefalingen og vurderingene til Skanke-utvalget i forhold til det dere har lagt frem? Martin sa jo det at du har to deler av dette. Ikke sant? Den ene delen er analyse, kunnskapsbygging og modellforståelse og modellvalg. Og det andre er gjennomføring. Og vi er jo på gjennomføringssiden. Og veikartet er et forsøk på å beskrive hvordan kommer norsk finansnæring til å endre seg i årene frem til 2030, etter hvert som vi bygger kunnskap om klima og klimarisiko inn i våre modeller, inn i beslutningsprosessene, inn i kreditprosessene. Og det vi peker på et behov for, det er akkurat det Martin nå har, og hans gruppe har laget en utmerket grunnmur for. Å begynne systematisk å arbeide med klimarisiko. Dypest sett så er jo finans, altså hvis du liksom skreller hele denne finansløken, hva er det du sitter igjen med da? Enten du snakker om investeringer, om bank eller om forsikring, det er risiko og risikoforståelse. Sannsynlighet og konsekvens, og det å forsøke å sette en pris på dette. Det er ikke lett. Nei, altså det er ikke lett. Men det som er poenget, det er det at det er innmari få nå som sier at klima er irrelevant i en risikosammenheng. Men det vi har lett etter er et verktøy for å begynne å jobbe mer systematisk med risiko. Og der synes jeg dette er et veldig godt bidrag. Og jeg har også lyst til å si altså at det er antagelig noen som tenkte at et utvalg med Martin Skanke som leder, som har brukt store deler av sitt yrkesaktive liv i Finansdepartementet, og utvalget bemannet med professorer. Her er det lav risiko for at det kommer mye krutt. Ikke sant? Men jeg ble veldig positivt overrasket over det som kom. Altså, jo, men dette er et viktig dokument. Viktig arbeid. Veldig bra. Men ja, vi skal ta opp en til. Det er Åmund Lunde fra Oslo Pensjonsforsikring. Du kan stå der litt, men bare... Nanna, du kan også komme opp. Nanna Ringstad i Finansforbundet, så kan dere ta hver sin sånn en. Skal jeg bare stille Ida et spørsmål til. Det som er spesielt med finansnæringen når man snakker om klima, er jo de enorme midlene dere egentlig rår over. Da. Mm. Og hvordan kan man sikre at de blir allokert til prosjekter som får fart på omstillingen? Mm. Og ikke til prosjekter som på en måte forsinker omstillingen? Mm. At ikke de plasseres i prosjekter der man på en måte har utslippskilder i 50 nye år. Ja, ja. Hvordan kan man sikre det? Nei, altså, det som er faren, altså jeg merker at jeg får ofte spørsmålene som indikerer at finansnæringen driver en eller annen form for klimapolitikk. Altså at vi er en politisk aktør. Og det er vi jo ikke. Altså vi er ikke demokratisk valgt, og vi skal ikke drive politikk. Det skal partiene på Stortinget gjøre, og regjeringen. Men det vi skal gjøre er jo å implementere kunnskap om reell risiko inn i våre beslutninger. Og gjennom det så skaper vi jo antagelig noen av de sterkeste insentivmekanismene som finnes. Fordi de som stikker hodet i sanden og håper dette går over, de kommer til å få en høyere cost of capital hvis de i det hele tatt får lån. De som er en del av løsningen, de får lavere kostnad. Og da vil samfunnets ressurser gradvis allokeres i riktig retning. Og det er jo finansnæringens viktigste bidrag. Vi hadde jo en undersøkelse i Norsk Klimastiftelse i høst, blant 40 finansinstitusjoner, og flere av de som svarte på den svaret at klimarisiko er ikke noe veldig stort, det er ikke noe tema i styretarbeid, det er delvis et tema på ledelsesnivå. Så det er jo en jobb å gjøre for dere også her. Ja da, absolutt. Men det er jo det som er hele poenget med veikartet. Fordi ikke sant? Altså, på alle områder så er det sånn at det er avstand mellom de som ligger lengst fremme og de som bare så vidt har begynt. Og sånn er det naturligvis i finansnæringen også.
Og derfor har vi det veikartet som samler alle finansaktørene, bank og forsikring i Norge, bak en felles ambisjon og en felles retning. Og jeg ble overrasket da vi hadde den prosessen over hvor bred enighet det var, og hvor sterk støtte det var, og hvor mye kraft det er. Så jeg er ikke bekymret for, for viljen, både i styrene og evnen i administrasjonene til å jobbe systematisk med dette fremover. Bra. En liten ting, dette med grønne obligasjoner og grønne lån, som man hører mer og mer om nå enn for 5 år siden, det eksisterte knapt. Hvordan kan dette, kan dere bruke det som en form for verktøy? Ja, altså, grønne obligasjoner er selvfølgelig viktig. Jeg synes nok det er viktig, enda viktigere, at vi inkluderer klimarisiko i alle obligasjoner. Ikke sant? For det er det en reell risiko, så skal den hensyn tas når du låner ut penger. Og kanskje det viktigste skiftet som vi står midt oppi nå, det er jo at klimarisiko og klimaforståelse tas inn i de ordinære kreditprosessene. Altså, bare tenk gjennom det. Det er 765 000 pantelån som behandles i Norge hvert år. Altså når denne, altså det vi her snakker om begynner å hensyntas i de ordinære kreditprosessene, så gjør man klokt i, tror jeg, å ta inn over seg at det kommer til å ha effekter. Og de som tror at dette er noe som bare går over, de må tro om igjen. Det har du vært inne på, Åmund Lunde. Du er sjef i Oslo Pensjonsforsikring, og du skrev nylig i DN at en investor ikke kan vente på at andre skal ta tak i klimautfordringene. Det er en risiko man ikke kan ta. Men hvordan lever du opp i forvaltningen av alle pengene som skal gå til pensjonistene i Oslo kommune, blant annet? Den tror jeg skal være på. Hvordan lever du opp til dette i den daglige driften og daglig forvaltningen av midlene? Noe av sjokket når du er sjef, det er jo at hvis du begynner å snakke om noe, så merker du etter hvert at, at det skjer noe i organisasjonen din. Og at folk følger opp. Vi har jobbet sånn, begynt i det smått med å tenke klimarisiko i forvaltningen vår for noen år siden, og så profesjonaliserte vi oss veldig gjennom 2016, 2017 og i år, og det skal vi fortsette med hvert år. Ja, for dere har en krevende eier, altså Oslo kommune er jo ikke noen sånn vanlig kommune når det gjelder klima. Nei, det er ikke en vanlig kommune, men jeg berømmer dem veldig ofte. De har vært opptatt av at vi skal ha mål og tenkning rundt klimarisiko, men de har også vært veldig opptatt av at det er ikke de som eier eller største kunde som skal bestemme hvordan vi skal gjøre det. Det skal vi finne ut av selv. Og jeg har også vært veldig opptatt av at når vi tar hensyn til klimarisiko i forvaltningen vår, så må det jobbes ut fra sånn at det er forvalterne som kan det, sånn at de integrerer det. De blir ikke fortalt av noen andre hvordan du skal tenke på klimarisiko i en obligasjons- eller en aksjeinvestering. Litt som det han var inne på nå. Ja. Nettopp. Men dere har jo også betydelig eller en dels klimarisiko i deres portefølje. Hvordan håndterer du det? Vi måler CO2-intensitet, som er et klima- og økonomisk mål i aksjeporteføljen vår. Vi satt et mål om at den skulle falle med 40% innen 2030, og den har falt med en god del mer enn det allerede. Men den er godt under den verdensindeksen som vi følger. Men det betyr jo ikke at vi ikke har klimarisiko, selv om det er lavt. Vi ser jo utslag på det på Hydro var jo et godt eksempel med den fysiske risikoen knyttet til disse aluminiumsverkene i Brasil. Det koster dyrt for dere. Det koster dyrt for oss. Fordi vi hadde tenkt på Hydro som et godt eksempel på noen som produserer med lavere CO2-utslipp enn konkurrentene, og produserer et materiale som er for fremtiden. Og det er eksempel på at vi kjenner ikke godt nok til hvordan økonomien vil påvirkes av klimaendringer eller påvirkes av klimatiltakene. Det tror jeg er noe av det viktigste. Jeg så du var innom Skanke, selv om det sto litt annerledes i rapporten, at verdien av norsk vannkraft vil øke. Men det er jo ikke helt sikkert. Altså, hvis vi ser på kostnadene til å produsere solenergi og så videre, så stuper jo de til langt under egentlig hva det koster å bygge ny norsk vannkraft nå. Så dette økonomiske bildet og det å forstå hvordan disse ulike næringene vil utvikle seg, det vet vi ikke helt hvordan det er. Komplekse saker, og da er vi rett inn på deg, Nanna Ringstad, i Finansforbundet, fordi dette er så kompleks.
Og ganske nytt, så trenger man jo, som du har vært opptatt av mange ganger, et kompetanseløft. Og det var vel noe av det vi også fant ut i vår undersøkelse, at det mangler jo en del forståelser, og det mangler kompetanse på dette, fordi det er så nytt og stort og veldig sammensatt. Så hva trengs nå for å på en måte få det løftet i finansnæringen? Altså, som vi har vært inne på nå, så finnes det jo mye kompetanse i finansnæringen, men de sitter ofte i små spesialiserte avdelinger som jobber konkret med dette. Nå ser vi at dette rammer bredere hele finansnæringen og mange finansansatte direkte. Og derfor så mener vi at vi må få på plass et generelt kompetanseløft som starter med helt grunnleggende bærekraftskunnskap. Vi vet at flere forstår at det finansielle systemet skal bidra til en grønn omstilling, og det henger jo også sammen med det som skjer i EU. Hva skjer i EU for noe? Der kommer det nå veldig nye krav til en finansnæring som skal bidra til en bærekraftig utvikling. Det ligger blant annet et lovforslag der som går litt enkelt og kort fortalt, men på investeringsrådgiverne som skal kartlegge kunders bærekraftskompetanse eller preferanser i investeringsrådgivningen. Og det vil jo stille helt nye krav til kundedialogen, en endret rolleforståelse for mange finansansatte og krav til ny kunnskap og innsikt om dette. I tillegg så må vi få produktutvikling, nye system og rutiner for å følge opp dette, og ikke minst en bærekraftskompetent ledelse som tør å ta tak i dette ganske omgående, vil jeg si. I tillegg så må jeg si at det handler jo om spennende forretningsmuligheter. For mange kunder er jo ikke klar over betydelsen og muligheten å kanalisere penger til bærekraftige investeringer. Det handler jo om at sparepengene våre påvirker både samfunn og næringsliv. Og det å kunne snakke med kundene om dette i kundedialogen, det er jo helt avgjørende både for å møte etterspørsel, nye krav og forventninger, og ikke minst for å få til det nødvendige grønne skiftet. Allokere pengene dit den bidrar best, ja. Du skulle kommentere kort dette. Ja, fordi det er kjempeviktig, ikke sant? Og det er på to nivåer. Det ene er det som er dønn konkret, som skjer i den enkelte virksomhet. Og der er det å stille de riktige spørsmålene, det å bygge kompetanse hos kreditmedarbeidere og investeringsmedarbeidere, men så la det internt deles i organisasjonen, slik at det blir en del av en felles kunnskap i bedriften, i banken, i forsikringsselskapet, er kjempeviktig. Men det er også innmari viktig å huske på det som Martin også sier. Alle andre næringer er avhengige av oss. Så vi må også bygge kunnskap om hva er det som skjer i prosessindustrien. Hva er det som skjer i byggenæringen? Hva er det som skjer i fornybarnæringen? Så at når de kommer til oss, så skjønner vi hva de snakker om. Så det der helt konkrete kompetanseløftet der er kjempeviktig, og det er en av de tingene vi trøkker frem i veikartet. Det andre er det som jeg synes det er viktig altså, at utvalget tar opp, og det er effekt, altså, i hvilken utstrekning er klassisk samfunnsøkonomisk tenkning i stand til å være viktig retningsgiver for oss i klimapolitikken. Fordi en ting er det offensive, kan vi bruke det til å prioritere, men jeg synes nesten jeg opplever at i en del sammenhenger så brukes samfunnsøkonomiske modeller og samfunnsøkonomisk tenkning som argumenter mot å iverksette nødvendige tiltak. Kan du komme til ja, et eksempel er jo hele diskusjonen rundt offentlig innkjøp. Ikke sant? Altså nå skal vi vet at offentlig sektor i Norge skal bruke ca. 5000 milliarder kroner på innkjøp fra 2020 til 2030. Altså en sånn common wisdom tilsier at vi har ikke, altså hvis vi skal nå disse ambisiøse målene, så kan vi ikke gi fra oss den sjansen til å være med og stimulere innovasjon, entreprenørskap, nye teknologier og nye løsninger. Det synes jo helt åpenbart. Samtidig så opplever jeg jo at vi bruker ganske mye tid på å argumentere mot, fordi man sier at det er ressursineffektivt å legge sidehensyn på offentlig innkjøp. Etter mitt skjønn så burde jo spørsmålet være, hvordan kan vi gjøre det? Hvordan kan vi bruke de 5000 milliardene til å få frem nye løsninger uten at det får de negative effektene? Og da bruker man en sånn samfunnsøkonomisk klassisk tenkning som et argument mot at nei, det er kanskje ikke så lurt å bruke offentlig innkjøp, og så bruker vi innmari mye tid på de gærne diskusjonene, i stedet for å stupe inn og si at det er jo åpenbart sånn at vi må bruke de 5000 milliardene aktivt for å bidra til å nå de målene som vi er enige om at vi skal nå innen 2030. Men her må du snakke mer med politikerne, tror jeg, om dette, Åsmund.
Jeg helt enig i det som blir sagt nå, og jeg mener at klimaperspektivet må mye sterkere inn i hva som skal være samfunnsøkonomisk lønnsomt. Vi hører jo ofte det som argument mot å for eksempel gjøre grønne investeringer i industrien, at dette ikke samfunnsøkonomisk lønnsomt. Men i en verden hvor vi lykkes med klimamålene våre, så er det nettopp det som er klimavennlig, som er det samfunnsøkonomisk lønnsomme. Og så bare et tilleggspoeng, det er at jeg mener at vi som politikere og som samfunn må på en måte være dristige nok til å tørre å se fortidens løsninger med nye øyne. For det kan hende at det har gjort ting som har vært veldig riktig å gjøre i fortiden, men som ikke er riktig i en fremtidsperspektiv på grunn av klimarisiko. For eksempel innenfor samferdselspolitikken så kan det jo være investeringer vi har sagt vi skulle gjøre innenfor veibygging for eksempel, som ikke vil være riktig å gjøre. Det blir snakket om vassdrag. Det kan hende at det finnes vernet vassdrag i Norge som ut fra flomhensyn. Det er viktig å se på nytt igjen med nye øyne. Så det er bare viktig å ha med seg at i hele klimapolitikken så går ting så fort. Vi får stadig så mye mer kunnskap, men også konsekvensene kommer så brått på oss at vi må tørre å utfordre oss selv på å se med nye øyne på det som kan være riktig politikk opp gjennom historien. Mm. Kort til deg, Åmund. Også, Terje, vil du si noe etterpå? Ville du også si noe før vi setter oss? Jeg hadde lyst til å ta opp et med dere på den fløyen her. Det er allmenn kjent, tror jeg, og beskrevet i rapporten at finansnæringen har evne til å vurdere klimarisikoen og vil ta klimahensyn i hvordan vi driver. Derfor så tror jeg ikke det er nødvendig at dere bruker alle klimapengene til å opprette fond for næringslivet. For dette kommer økonomien til å fikse av seg selv. Bruk heller de på de tiltakene hvor dere skal lage de riktige insentivene til å få klima i en riktig endring. Kort til deg, Terje, vil du svare på det? Ja, nei, det siste er jo utvilsomt viktig, sant? Altså at også med politisk, du kan stille krav i konsesjonssammenheng, du kan ta i bruk marknadskreftene, altså skatt og avgift, sette ned avgift, skatt på det du vil ha mer av. Så det er ikke tvil om at vi tenker jo i så måte også. I et sånt finansnæringsperspektiv, så kan jeg overbetimelig nett å si at det skjer jo også spennende ting der utover Skanke-utvalget på forskningssiden. Sant? Universitetet i Bergen har etablert et nytt forskningsinstitutt, som nettopp skal forske på skjæringspunkter, altså finansielle muligheter, risiko, klimarisiko, som også er viktig å forsterke politisk. SBU har vi jo ikke diskutert, så kanskje kunne være tema, men det er klart, altså spørsmålet som stresstestspørsmålet til Skanke-utvalget er jo også betimelig og aktualiserer jo litt debatten på om også oljefondet burde neste steg der hva gjelder uttrekkskriterier, er den type at de får lov til å stille den type spørsmål helt bevisst til for eksempel fossile selskap som de har investert i og så videre. Sånn at du får til atferdsendring og ikke nødvendigvis rent sal av aksjer. Da kan vi konkludere med at det trengs kompetanseløft, både i finansnæringen, selv om det er mye fra før, men også politisk, vil jeg si. Kanskje litt sånn nytenking. Så får vi håpe at du lykkes med å få KrF da på med en veldig, veldig ambisiøs klimapolitikk når dere skal sette dere ned over jul. Så god juleferie og lykke til med det. Og tusen takk, da kan dere sette dere. Nå er det snart oljefondet som skal opp. Applaus. Før oljefondet skal få lov til å si hvordan de håndterer klimarisiko, så skal vi bare lansere vår nye nettside som skal bidra nettopp til dette kompetansegrunnlaget og kompetanseløftet. Anders Bjartnes, redaktør i Energi og Klima. Ja, det er bare en liten egenannonse. Vi har jo jobbet i mange år nå med forskjellige former for publisering og utgivelser av ting knyttet til klimarisiko. Både i regi av Klimastiftelsen, Åpen Energi og Klima, som er nettmagasinet som Klimastiftelsen eier, og som vi drifter i tråd med de beste presseetiske prinsipper og redaktørplakat og alt i orden. Så i dag så har vi da sluppet denne siden her, som heter klimarisiko.org, som er en seksjon på energi og klima, og der vi kommer til å publisere. Det vi har gjort så langt er å samle alt vi har publisert hittil som har en klimarisikotagg. Vi gjør det mulig og gjør det lett å laste ned rapporter og så videre vi har gitt ut. Vi kommer fremover til å publisere kommentarer, blogger, nyhetsartikler, intervjuer og så videre som vi har, som dukker opp i langs vår vei.
Vi er veldig glad for bidrag I form av gode innlegg og artikler fra dere. Vi har vi skal ha det veldig høyt under taket, så det lov å være uenig om nesten alt. Og vi setter også stor pris på at dere bruker dette og deler og sprer det I deres nettverk. Så det var egenannonsen. Men Anders, tusen takk skal du ha. Bare en ting til. Jeg har også lyst til å takke Finansmarkedsfondet. Ja, det må vi gjøre. De har gitt oss penger til dette også. Det koster litt å utvikle. Ja, de har hjulpet dem med utviklingen av dette. Driften av det. Og vi skal få penger til på annet vis. Jeg klarer meg, Anders. Det går fint, får vi tro. Men nå skal vi ikke snakke mer om penger her nå. Men poenget også her. Vi holder jo også på med dette med klimarisiko og kommunene, så vi får en ny side eller tagg på det etter hvert. Og de som har stoff som skal inn her, gi oss beskjed, spesielt dere som følger med på internasjonale finansinstitusjoner. Det noen viktige rapporter som ikke vi får med oss? Gi beskjed, så får vi det inn der. For andre banker internasjonalt, for eksempel. Tusen takk. Da skal vi ha opp den virkelig store pengesekken her I Norge, og det oljefondet, og det Karine Smith I Nacho. Var det riktig? Kom igjen. Du da altså det som kalles Chief Corporate Governance Officer I oljefondet. Ja. Det riktig. Ofte kaller vi det leder for eierskapsavdeling på godt norsk. Ja, det var fint at du sa det selv, for jeg fant ikke det noe sted. Men du skal I hvert fall forklare oss hvordan dere håndterer klimarisiko og identifiserer klimarisiko I oljefondet, og risikodirektøren din, Dag Huse. Han sa jo på EQ4 tidligere I år, da dere var ute etter å finne to forskere som kunne forske på klimarisiko, at klimarisiko et av de områdene innen risiko som minst kjent, og som minst håndgripelig, men som potensielt har størst risikoelement, og det kan vel mange som driver innen finans være enige I. Så vær så god, vi gleder oss. Takk skal du ha, og god morgen. Dere kjenner jo sikkert oljefondet godt, men bare for å ta en sånn liten... Recap, så jo da oljefondet nå, vi jo blitt ganske store, 8000 milliarder kroner. Vi investerer globalt over 70 land, og vi investeringer I over 9000 selskaper. Og vi jobber med klima og klimarisiko. Men som politikere vet godt, så skal jo ikke vi være et verktøy I klimapolitikken, så vi gjør det med fra et økonomisk risikoperspektiv. Som vi så fra Martins presentasjon, så kan jo klima påvirke verdien til oljefondet. Skal vi se, blir det sånn? Vi jobber med klimarisiko på en måte, på samme måte som vi jobber med ansvarlig forvaltning generelt. Ansvarlig forvaltning helt sentralt I forvaltningen av oljefondet, og det nedfelt I oljefondets mandat at vi skal drive oljefondet på en forsvarlig, ansvarlig måte. Og så det litt om hvilke virkemidler har vi. Og de virkemidlene vi har deler vi gjerne I tre, og det de dere ser her. Det det vi kaller å sette standarder, utøve eierskap, og så det hvordan vi investerer. Og litt om de tre forskjellige. Når vi snakker om å sette standarder, så går det litt på disse rammene til de selskapene vi har investert I. Hvordan det de opererer? Hvordan driver de sin virksomhet? Vi kan prøve å påvirke rammebetingelsene, særlig innenfor det som vi som kalles bærekraft, inkludert klima. Og så kan vi sette våre egne forventninger til selskapene, og det gjør vi på mange områder. Mange områder innen miljø og sosiale forhold. Vi har forventningsdokumenter på menneskerettigheter, vi har på barns rettigheter, vi har på vannforvaltning, vi har på antikorrupsjon, skatt og åpenhet, bærekraftig bruk av havet, men så har vi også forventninger på klima og klimarisiko. Så når vi har investert I disse selskapene, skal vi også utøve vårt eierskap på en forsvarlig måte. Dette eierskapet vi har, ca. 1,5% I 9000 selskaper. Det kan vi gjøre på flere måter, men det mest sentrale da at vi kan gjøre det gjennom stemmegivning og gjennom dialog. Og for å si sånn, det gjør vi aktivt. I år har vi stemt på over 100000 resolusjoner på generalforsamlinger over hele verden. Og vi har hatt godt over 3000 selskapsmøter, og mange av de har vi snakket om klima.
Og så har vi dette vi kaller da å investere bærekraftig, og det betyr at vi investerer mer i noen selskaper og mindre i andre. Vi har arbeidet med klima over mange år, lenge før jeg kom til oljefondet. Vi startet så vidt med det allerede i 2006. Da begynte klima å påvirke noe av stemmegivningen vår. Og så har det vært en lang reise hvor arbeidet har blitt forbedret og intensifisert over alle disse årene. Og så vi, det vi sier at det fortsatt en reise. Vi kommer sikkert til å gjøre mer neste år enn det vi gjorde i år. Men det noen viktige punkter her. Det ene at vi har fått av vårt forventningsdokument på klima, som gir klar beskjed til styrene i de selskapene vi har investert i, hvordan de ønsker at de skal jobbe med klima. Vi har hatt uttrekk av kullselskapene, og nå i fjor så ga vi vår klare støtte til TCFD, og nå husker dere sikkert alle hva TCFD står for, og så slipper jeg å huske det, for jeg går alltid surre litt, men så jobber vi også nå med en pilot om hvordan finansnæringen kan rapportere under TCFD, gjør det mer konkret, det gjør vi i samarbeid med UNEP, som FNs miljøorganisasjon. Ok, her ser dere forventningsdokumentet vårt på klima. Vi kaller det da Climate Change Strategy. Vi utgir ikke disse på norsk, vi investerer jo ikke i Norge, men i resten av verden. Men det vi sier at i oljefondet så vil vi være en forutsigbar, prinsipiell, god eier. Og det betyr at vi ønsker å være helt åpne og klare i de forventningene vi setter til de selskapene vi har investert i. Og det gjør vi da gjennom disse forventningsdokumentene. Og de forventningsdokumentene er stille til selskapenes styrer. Så vi gjør styrene ansvarlig. Vi sier, hallo styrer, dere våre representanter inn i selskapet, og vi stiller dere til ansvar på flere områder, blant annet når det gjelder klimarisiko. Og vi har lagt opp vårt dokument etter rammeverket til TCFD, men som vi pleier å si, TCFD la det egentlig opp etter vårt forventningsdokument, for vi hadde i stort sett det samme rammeverket med at vi forventer at klimarisiko skal være forankret i overordnet styringen av selskapet, i strategi, risiko, og ikke minst at selskapene skal rapportere på metrics og targets. Måltall kaller vi vel det. Og her ser dere da ikke sant, de fire kategoriene som jeg har hørt mye om allerede fra Martin. Det vi da gjør, det at vi måler hvordan vi mener selskapene oppfyller dette. Nå har vi jo investert i 9000 selskaper, så vi måler ikke alle 9000, men vi plukker et utvalg av selskaper, de største selskapene og de selskapene vi mener særlig utsatt for klimarisiko, og så måler vi det innenfor disse fire kategoriene. Men målingen skjer da gjennom det selskapene rapporterer offentlig i forhold til klimarisiko. Og her altså ser vi resultatet av denne målingen fra 2017-tall. Og så fordeler vi det på forskjellige sektorer. Og dette gir oss et ganske sånn godt bilde av hvordan selskapene gjør det. Og Ida, du sa jo at du er ikke bekymret for hvordan selskapene håndterer risiko, eller klimarisiko i selskapenes styre, at de tar det alvorlig, og det kan godt være riktig her i Norge, men hvis du ser resten av verden da, så det jo grunn til å være ganske bekymret. For vi sier at hvis du ser totalt sett, så det bare 3% av de selskapene, de 1700 vi har målt riktig nok, men det da gjerne de største selskapene, de selskapene som mest utsatt for klimarisiko. Bare 3% har det vi kaller et sterkt resultat. Det vil si at gjennom deres rapportering så mener vi at de forholder seg på en god måte til klimarisiko. Og så ser vi hele den lyseblå boksen, det 56%, det weak. Det betyr at det
veldig lite informasjon vi får. Så kan du si kanskje selskapet gjør en masse bra ting på klimarisiko, de bare rapporterer ikke om det, så vi ikke liksom finner ut av det. Men det nok ganske lite sannsynlig. Hvis et selskap først god på å håndtere klimarisiko, så de nok antagelig også gode på å måle det. Så det liksom bildet, så det dette vi må jobbe med, og som vi jobber med stort sett, vil jeg si, hver dag. Så hva gjør vi nå da? Hvordan kan liksom forholde oss til dette? Vel, som sagt, vi har da et godt utgangspunkt med de tallene vi har, og så kjenner vi jo selvfølgelig også selskapene veldig godt. Disse største selskapene har vi jo mange møter med, vi har forvaltere som følger dem. Men det vi gjør for eksempel, det at vi tar de aller dårligste selskapene, og så sender vi brev til dem. Vi sender brev til styreleder og sier, hallo styreleder, dette alt for dårlig. Vi en investor i ditt selskap, og vi mener at nå må dere begynne å bli bedre. Så det et eksempel. Vi sendte nå i fjor 38 slike brev, vi kommer til å sende flere i år. Så har vi møter med selskapene. Og så selvfølgelig så kan det også påvirke hvordan vi utøver vår stemmerett i selskapene. Som sagt, vi stemmer jo da på over 100 000 resolusjoner, og cirka halvparten av de relatert til valg av styrer. Og det jo ikke sikkert da at vi vil støtte en styreleder eller et styre i noen av de selskapene som vi mener ikke håndterer klimarisikoen på en forsvarlig måte. Så tenkte jeg skulle trekke frem en særlig ting her. Det at vi veldig åpne i vår stemmegivning. Vi publiserer den stemmen vi avgitt dagen etter avgitt på vår hjemmeside. Men noen ganger da, så publiserer vi på forhånd hvordan vi har tenkt å stemme. Og det gjør vi særlig der vi ønsker å gi et signal, eller kanskje ønsker å få noen flere med oss. Og det har vi gjort i år på flere områder, men jeg tenkte jeg skulle særlig trekke frem to. Og det går på klimarapportering. Vi hadde noen aksjonærforslag. Det faktisk kommer flere og flere aksjonærforslag som ber om bedre klimarapportering og bedre klimahåndtering, og kanskje også måltall innenfor dette. Men uansett da, så var det et på Kinder Morgan. Det gikk på bedre klimarapportering mer generelt. Og så et på TransCanada. Nei, nå bytter de dit. TransCanada var klimarapportering generelt. Kinder Morgan var at de også skulle rapportere på metanutslipp. Og det mener vi veldig viktig at vi også får metantall. Så da gikk vi ut på forhånd og sa at nå fikk ikke aksjonærforslagene mer enn 50% oppslutning, så det ble da ikke sånn sett vedtatt. Men vi liksom tror da at det at vi tydelig ute og sier hva vi mener, at det gjorde kanskje at det fikk mer oppslutning enn det ellers at det hadde fått, og kanskje at selskapene tar hensyn til det likevel. Så sa jeg i begynnelsen at vi hadde, ikke sant, hvilke virkemidler vi har. Vi har jo da det ene virkemidlet, som også at vi kan investere mer i noe og mindre i noe annet. Nå vi jo ikke helt fri da til å gjøre det, for vi har jo en referanseindeks satt av departementet, men likevel det jo noen frihetsgrader innenfor det. Og vi har jo også egne miljømandater, og som vi har cirka nå 75 milliarder investert i miljømandatene. Så det sikkert mange som lurer på hvordan gjør disse miljømandatene det avkastningen i forhold til porteføljen ellers. Og det litt sånn tidlig kanskje å si nå, men i hvert fall de siste 5 årene så har miljømandatene gjort det bedre enn resten av porteføljen. Og det for så vidt interessant. Nå har vi over 200, det over 200 selskaper vi har investert i miljømandatene. Så det slik da, altså, vi sier alltid vi liker å være eier i selskapene. Vi liker å jobbe med selskapene, prøve å støtte selskapene i omstilling til lavkarbonsamfunnet. Vi ønsker å være en god eier. Men nå det slik da, at noen selskaper har på en måte en sånn forretningsmodell, så vi bare sier den ikke bærekraftig på lang sikt. Her det liksom ikke noe særlig å gjøre. Hjelpe selskapet med, for forretningsmodellen så lite bærekraftig at da har vi sagt at noen av disse selskapene vil selge oss ut.
Og det har særlig vært selskaper med veldig høye klimagassutslipp eller selskaper involvert i avskogning. En del palmeoljeselskaper, for eksempel sojaselskaper. Og som dere ser her, til sammen i fjor solgte vi oss ut av 6 selskaper. Tallet i år ikke publisert ennå, men til sammen har vi solgt oss ut i over 200 selskaper. Vi kaller dette risikobasert nedsalg. Det er rett og slett den økonomiske risikoen å være investert i selskaper som ikke har en bærekraftmodell på sikt. Den ser vi så høy at vi selger oss ut. Ok, yes, det passer fint, for jeg tror dette det er i hvert fall neste siste slide. Til slutt har vi våre etiske retningslinjer, som sier at enkelte selskaper skal ikke være med i oljefondets referanseindeks eller portfølje, og det blant annet jo da kullselskaper ute, enten kulleselskaper, gruveselskaper eller kraftselskaper som basert på kull. Og til slutt har jeg bare tatt med dette her. Det er for å vise at vi ønsker hele tiden å lære mer. Og som dere ser av denne sliden her, så støtter vi forskning som kan vise sammenhenger mellom klimarisiko og finansiell avkastning. Og i år avsluttet vi to veldig gode samarbeidsprosjekter med disse karene dere ser her. Til og med en av de er Nobelprisvinner i økonomi, som forsker, dette er liksom om grensesprengere, kanskje ikke det riktige ordet, men det er veldig avansert forskning i hvert fall på sammenhengen mellom klimarisiko og finansiell risiko. Og det er litt av det vi prøver hele tiden å lære. Vi prøver å bli bedre, og det vi også sier at vi ønsker å ha god dialog med sivilsamfunnet, med alle som ønsker å ha dialog med oss for å forbedre hvordan vi jobber med dette her. Så det er supert å være her og være en del av dialogen. Og så vil vi fortsette vårt arbeid så godt vi kan. Bare et spørsmål før du går ned. Er det sånn at dere også støtter forskning på dette i Norge? Altså, det er ikke det at vi absolutt ikke skal støtte forskning i Norge, men nå jo vi et fond som investerer i hele verden utenom Norge. Og så har det vært slik at den forskning vi har støttet har skjedd utenfor Norge, men det er ikke noe som tilsier at vi ikke kan støtte forskning i Norge. Så da kan man komme med gode forslag hvis man har. Tusen takk skal du ha. Da er det sånn at Norsk Klimastiftelse har jo et råd som består av rundt 20 universiteter og forskningsinstitusjoner primært, fordi vi ønsker å jobbe veldig kunnskapsbasert og være med å få fram ny kunnskap. Så en av de som i vårt råd, eller et av de institusjonene, det jo CICERO. I tillegg har vi Handelshøyskolen i Bergen, som utdanner fremtidens ledere. Vi har Universitetet i Bergen, SINTEF, NTNU og veldig mange andre. Men nå skal vi ha opp CICERO, som en god samarbeidspartner av oss. Og det da altså Kristina Alnes, som skal fortelle oss om noe av det som Skanke var inne på i sted, nemlig hva kan man forvente av fysisk klimarisiko, og da særlig i Norge. For dette må man jo også begynne å regne på etter hvert, de store tallene, og du skal fortelle oss hvordan dette ligger an. Du seniorrådgiver i CICERO, så vær så god. Takk, og vi har med stor interesse på CICERO lest klimarisikoutvalgsrapporten, og helt generelt så tilbakemeldingene fra forskere at dette gir et godt overblikk over status på klimarisiko i Norge, men også gjør en god jobb i å belyse hvor mye arbeid som fortsatt trengs å gjøres på dette feltet her. Den innledningen til Anne, den oversolgte kanskje presentasjonen min litt, fordi det fortsatt mye arbeid som også gjenstår å gjøre på fysisk risiko i Norge, men jeg skal i hvert fall snakke litt om det, og bakgrunnen blant annet at vi nylig sammen med Vestlandsforskning har levert en rapport til Miljødirektoratet, som en oppdatering på kunnskapsstatus på klimarisiko i Norge. Og jeg var veldig glad for å se at Klimarisikoutvalget har lest denne rapporten. Og den publiseres nå i disse dager rett før jul, så om dere trenger mer julelektyrer, så vil jeg også anbefale denne her. Nok en god rapport å lese. Jeg skal ikke gå så veldig dypt inn i detaljene her, men som sagt anbefaler jeg virkelig at dere tar en titt på den i juleferien. For de av dere som ikke fikk med dere alle detaljene i den andre grafen som Martin Skanke viste på presentasjonen sin
i sted, så dette en forenkling her. Det en visualisering av gjennomsnittstemperaturen fra 1870 og fram til i fjor, og viser på en enkel måte den cirka 1 grader med oppvarming som har skjedd hittil. Spesialrapporten til IPCC på 1,5 grader har allerede blitt nevnt, og der ser vi at den får noen av fordelene med å begrense global oppvarming til 1,5 grader. For eksempel i forhold til 2 grader så kan det halvere antall mennesker som kan få problemer med vanntilførsel. Noe som jeg synes viktig å få frem fra den rapporten, og som det virkelig store positive høydepunktet, at vi ikke har låst oss inn til 1,5 enda. Og dette med, når man tenker på fysiske virkninger, så dette med hvor mye grader med oppvarming vi har låst oss inn på, det et viktig konsept her. Klimarisikoutvalget de anbefaler bruk av scenarier, og det veldig viktig, men det også viktig å vite at hvis du tenker på de neste 10-20 årene, så har vi allerede låst oss inn til en viss grad med oppvarming og effekter derfra. Så når man skal bruke scenarier, så det viktig for fysisk risiko på lang sikt, men også på overgangsrisiko, for også på kort sikt, fordi der det snakk om politikk og teknologi. Men på de fysiske endringene så har vi uansett låst oss inn til noe, men altså da ikke 1,5 grader enda. Men hvis vi fortsetter sånn som i dag, så vil vi nå det allerede kanskje i 2030 eller 2050. Så det ikke det at det en stor sannsynlighet, men vi har da ikke låst oss inn til det. Hvis vi tenker på hvordan fysisk klimarisiko vil påvirke Norge, så det to hovedmåter. Det da klimaendringer i Norge, og da særlig det de landbaserte sektorene som vil påvirkes. Og så det også da klimaendringer i andre land, og det blir også særlig påpekt, disse grenseoverskridende klimaendringene. Og her det en rapport som også ble skrevet på vegne av Miljødirektoratet fra Ernst & Young om grenseoverskridende klimarisiko, som jeg også vil anbefale for de som ikke har lest den allerede, som julelektyret, men det mangler fortsatt mye informasjon her. Vi har det på lang sikt. På kort sikt så det også noen fysiske endringer i utlandet som kan påvirke Norge, som det verdt å være oppmerksomme på. Dette en rapport som cirka 2 år gammel, men resultatene har ikke forandret seg så mye. Og her det de klimapåvirkningene, altså fysiske klimapåvirkninger, som krever umiddelbar oppmerksomhet fra investorer. Så for eksempel hvis man har en forsyningskjede i Sørøst-Asia her, så varmepåvirkning og havnivåstigning, det allerede faktorer som man bør være obs på, og potensielt analysere hvordan påvirker verdikjeden. Generelt så ekstremvær gjennomgående her. Så hvis vi zoomer litt inn på Norge, her det to, et høyutslipps- og et lavutslippsscenario her. Det som viktig, og som ikke noe overraskelse, at i alle scenarier så vil vi oppleve kraftigere nedbør. Når man snakker om prosent, så kan det ikke virke ganske lite, men dette vil ikke slå seg ut jevnt over. Så vi kan generelt forente mer ekstrem nedbør, og det den typen nedbør som typisk fører til størst skader. Hvis vi ser da på fylkesnivå, så det ingen store overraskelser. Her det mer vann som det vi kan forvente mest sannsynlig økt påkjenning fra. Kanskje ikke noen store overraskelser heller at Hedmark og Oppland ikke vil få noen store problemer med stormflo. Men generelt. Også hvis vi, det som også litt interessant at her kan vi for eksempel se at tørke en mulig økt sannsynlighet gjennomgående, men allerede i sommer så fikk vi jo delvis store problemer på grunn av tørke. Så det også viktig, vann det som vi kommer til å få i størst sannsynlighet, kommer til å skape de største skadene, men også viktig å være obs på her at det kan skje, her kan det også være mye risiko i disse gule, også her. Det som usikkert, for eksempel vind, der vet vi at vind skaper mye skader i Norge i dag, men det usikkert hvordan klimaendringene kommer til å påvirke dette. Så dette et område hvor det trengs mer forskning.
Noe vi vil oppleve mindre, for det også positive virkninger av klimaendringer. Mindre snøsmelteskred, fordi det vil være mindre snø. Så kanskje ikke generelt noe som vi synes positivt i Norge. Vi har sett litt på sektorspesifikke virkninger, og jeg synes dette en illustrasjon av den samtalen som Anne og Martin hadde i sted, som viser hvor vanskelig det å forstå de økonomiske virkningene. Fordi hvis man ser for eksempel på jordbruk, så det relativt lettere å regne ut og gjøre noen estimater på hvordan en lengre vekstsesong vil påvirke norsk landbruk. Men hvis du ser på den negative siden, så det vanskeligere å beregne akkurat hvordan potensielt økt spredning av sykdommer vil kunne påvirke jordbruket negativt. Så dette her også litt hvordan status på forskningen i dag. Vannkraft har blitt nevnt som en industri som hvor vi kan se positive virkninger, men her det også økonomiske, som ble nevnt tidligere, økonomiske usikkerheter her. Generelt ekstremvær ser vi at kan påvirke sektorer, og særlig da transport negativt. Liten sånn opps at den første skrittet til god klimatilpassning å være tilpasset det været og klima vi har i dag. Og allerede i dag så opplever vi tap fra flom og overvann. Og da særlig dette med overvann, som ikke dekket av det vi har en god naturskadeordning, som en pool for både for huseiere, men også for forsikringsselskap, som sprer da skadene jevnt utover. Og dette overvann ikke dekket av, og der det mye skader allerede i dag. Så dette kanskje noe av det første som vi kommer til å se tap fra, og også hvor det kommer til å skje noe med forsikringsbransjen. Tenkte jeg skulle ende litt på kunnskapsstatus som forskningsinstitutt, det kanskje dette en fin måte å ende på, hvor vi trenger mer forskning. Generelt så ser vi at på der vi vet mest på naturskader, og der vi vet desidert minst på grenseoverskridende virkninger. Og her har Miljødirektoratet, de har satt fokus på det i år, at vi trenger mer informasjon om disse klimapåvirkningene i andre land, og hvordan det påvirker oss i Norge, både privat virksomhet og private husholdninger. Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å si, sånn en kort statusoppdatering her på morgenen. Og det jeg vil ende der jeg begynte, som at dette et godt rammeverk på klimarisiko, men vi har også sett at det bedre kunnskap om klimaendringer generelt i offentlig sektor, men så det med å overføre denne kunnskapen til faktisk handling og til faktisk bedre tilpasning. Så det jo den store utfordringen. Og det var jo også en veldig god avslutning. Unnskyld. Da vil jeg at du skal få en applaus. Tusen takk skal du ha. Vi snakket jo om dette, eller Skanken nevnte dette med at det beste og største og viktigste verktøy man har, det jo politikk. Så da må jo man ha som hilsen fra dette møtet at nå må politikerne gå hjem og gjøre leksa si og lage god politikk som møter alt det vi har hørt her i dag. Det en stor jobb, men det en veldig, veldig viktig jobb, og dere kommer til å bli prøvd på det etter hvert. Så det dette. Tusen takk til et eksemplarisk publikum, til alle de gode innlederne, særlig Martin som ikke glad i å stå opp på morgenen, i hvert fall ikke tidlig. Klimastiftelsen tar juleferie litt av stund nå, så kommer vi tilbake rett over jul med et prosjekt som vi samarbeider med Kommunalbanken og SISO om, nemlig klimarisiko i kommunene. Da skal vi ha flere arrangementer om det. Så skal vi også til Handelshøyskolen i Bergen med Finansmarkedsfondet og Finans Norge og Handelshøyskolen selv samarbeide med de om et arrangement i Bergen om klimarisiko, børs og finans, finansiert av Finansmarkedsfondet. Så skal vi ha klimafrokost. Og da la vi oss på minne dette som Martin Skanke var inne på. Dette lille scenariet, eller ikke scenariet engang, men som de hadde lagd selv, som endte på oljepris på kroner 0 i 2050 og 0 etterspørsel. Så da har vi klimafrokost i februar, der vi spør hvordan runde av oljealderen med stil. Og dette en klimafrokost som skal være kunnskapsbasert, konstruktiv, saklig, uten at det blir krig. Og dere får invitasjon, så vel hjem alle sammen. Tusen takk for i dag, og god juleferie.